ska vi ta i alla som startar och får åsarna. Nummer 12, Gordon Thomas. 4, Sondre Flam Björsson. 8, Jonas Hestetur. 25, Alexander Solin Sonsing. Där blåser dagens domar av kampen. Åsane vinner 1-0. Vi tar notorden for kampen og ønsker vel hjem. Hjertelig velkommen du også tilbake. Neste hjemmekamp 12. august. Da kommer Viking på besøk. Kampen...